Da vi i Lyehallen, og her har Lye og Bekkelaget akkurat spilt 4-4, og Lennart Johansson, dette var vel kanskje litt overraskende i forhold til hva dere tenkte i forkant? Vi møtte et Lyelag som spilte akkurat sånn som vi hadde forventet. De kriget og løper mye. Vi liker ikke kveldskamper på ukedager, og det viste seg i kveld også at det ikke vår sak. Lye fikk to perioder. Først og fremst første periode, men også andre periode så var de snøppet bedre. Men i tredje periode så spilte vi innebandy, og da klarer vi å berge et poeng i hvert fall. Mm. Det får vi være glade for med tanke på hvordan det begynte. Kristian Kragerud, hvordan følte seg når 4-4 lå inne bakom Einar Hage? Ja, det var deilig, fordi vi brukte to omganger på våkne. Så vi klarte å få maks ut av siste gangen, og det var det vi snakket om i garderoben, og det fikk vi til. Så det var deilig å få 4-4. Hvordan var følelsen på 0-4? Det var surt. Det virket som vi ikke var våkne til kamp i dag. Lye gjorde det vi snakket om i garderoben, at det vi skulle gjøre. Så det virket som vi ikke våkna før det stod etter 40 minutter. Ja. Det som slo meg veldig var at på 0-4 så det nesten ut som dere hadde gitt litt opp. Ja. Kan det stemme det? Nei. Vi var mer overrasket og sjokkert over det som skjedde på en måte. Ja. Og hjelpesløse på en måte. Og så var det to juniorer som egentlig ordnet to mål. Mm. Og da var det plutselig kamp igjen. Ja. Hadde dere følelsen på at det kunne bli vippet over i fordel Bekkelaget på slutten? Det hadde ikke forbauset meg hvis vi hadde klart å putte en til. Men samtidig så ser vi Stian Thorsen hadde ikke noen stor dag i dag. Og vi er ganske avhengige av at han har dagen. Mm. Det er ikke så rart når han har gjort 120 poeng tidligere i sesongen. Ja, det er sant. I morgen venter Alta. Hva vet du om Alta? Jeg vet at de har noen brukbare svensker, og så har de en spiller som var hos oss i fjor, Magne Biti, som også er en god spiller. Så vi må ha stor respekt for hva vi kan møte i morgen. Mm. Og dere har et problem nå med de her juniorspillerne som har et G17-NM nede i Oslo. Det er vel det i Bekkelagshallen det? Ja, det er det. Hvordan løste dere det nå? Det vet vi ikke enda. Det skal vi ta til kveldsmatten. Ja, okay. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Vi har fått med oss Kristian Andersson og Håkon Ødegård etter 4-4-kampen mot Bekkelaget. Og Håkon, hvordan opplevde du det ute på banen? Vi begynner godt og føler vi har det beste laget ut på det i begynnelsen av kampen. Vi ble feigere og feigere helst til større ledelse som det er, så til slutt så... Kristian, hva skjedde i siste periode egentlig? Nej, det är lite som Håkon säger att först börjar vi med en 4-5 och då får de ett mål och då blir vi oroliga. Vi vet att vi leder, vi är rädda för att ha boll. Så springer upp, lägger ner och vi springer hem. Vanskligt 20 minuter, Bäckelaget är bra. Som har, jag tycker vi gör en jävligt bra kamp i 45 minuter. Roker tog time-up på 4-4, vad sa du till guttarna? Egentligen inte så mycket mer än att försöka roa oss och våga och ha göj. Våga spela boll och ha göj som vi gjorde i första perioden. Jag har inte sett Lye så bra på många år faktiskt. Det var redig fart i att vi vände på spelet så. Håkon, på 4-4 nu på slutten, hvordan var det att vara ute på banan? Jo, det var greit när vi låg fram och hade avgörande målet med höla seieren i dag. Det gikk ikke veien da. Nå har dere en hviledag i morgen, så venter Alta på søndag. Hva vet dere om Alta? Ja, jeg vet jo litt grann da, så jeg har fått litt informasjon om dem. Og det er vel et lag med en god målvakt. Noen enkeltspillere som også er veldig god. Sliter litt defensivt, sier de, men egentlig, hva vet vi? En bra match av dem, så kan vi ligge der. Det blev ju två skåringar för dig idag, Håkon. Du hade ett gott samspel med Andreas Mikkelsen. Ja. Är det som må till på söndag för att du ska klara att ta biljetten upp? Ja, vi måste få till lite mer spel och sånt som tror jag vi kan ta allt det. Hur är magefølelsen inför söndagen? Jo, vi har väl egentligen visst att det är den kampen som är en avgörande, uansett utfall idag. Så. Så sier vi tusen takk.